God morgen! Det en ny dag, og vi har egentlig ikke sett noe annet enn hotellet og arenaen mens vi har vært her I Rotterdam. Så I dag så skal vi ut, og så skal vi se på byen. Bli med! If you don't want to get sick, keep your distance, don't be a dick. This is the best ride ever! We don't have elevators in Norway. That was so much fun. Can we do it again? Can you play me like a little trudelutt? I'm a fan, I'm a fan, I'm a fan of Rotterdam. I'm a fan, I'm a fan, ba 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 ba. Hey! Oh yes, vi skal ta den på nytt! Og nå kommer den snart. Det snart vår tur. Woo! This is parkour. Internet sensation of 2004. It's pretty impressive. En bussjåfør, det en mann med godt humør. Tenk at det fortsatt ni dager igjen. Det nærmer seg veldig, men samtidig så virker ni dager skikkelig, skikkelig lenge. Nå må vi tilbake på hotellet, fordi nå skjer noe spennende her. Følg med I morgen. Hvis du vil se flere videoer som det så kan du følge meg på Instagram eller Facebook. Og hvis du en katt og ikke skjønner hva jeg sier nå, så skal jeg si det på katsk. Instagram, Facebook. Hadi. Oh.